Even er en gutt på straks 5 år, som på mange måter er som 5-åringer flest. Han elsker fart og spenning. Dess fortere det går, dess mer fornøyd er han. Vi bor på Evenstad, som ligger 10 minutter under Rørvik. Familien Sørene består av pappa Sigurd, mamma Beate, Even på 5 år, Gustav på 3 år og Anne på 9 måneder. Han er en sosial type som er veldig glad i søskenene sine og vennene sine. Graviditeten var helt normal, og han kom ut og han var verdens fineste gutt med 10 fingre og 10 tær. Og han utviklet seg akkurat som han skulle gjøre. Når han var rundt 1,5 år, så begynte jeg å tenke at nå må du vel kanskje snart begynne å slippe denne pekefingeren. Da. For han gikk jo ikke uten støtte. Så da ble vi henvist til Trondheim. Så mente legen at da burde vi få innom en barnenevrolog. Det ble tatt blodprøver for å utelukke en del skumle muskelsykdommer. Og da fikk vi beskjed om at han Even hadde MLD, som er en nevrodegenerativ sykdom, som gjør at han gradvis mistet alle opparbeidede ferdigheter. Han fikk diagnosen når han var 2 år og 1 måned. Det som ble viktig for oss når vi fant ut at han Even faktisk var dødssyk og kom til å bli veldig fort veldig mye dårligere, det var å få gjort mest mulig på minst mulig tid. Så den samme sommeren som han ble syk, så var vi på en norgesferie. Og det var som at den turen var bare laget for at han Even skulle få så mange fine minner i sekken som mulig. Vi hadde det så fint. Det som har vært viktig for oss å ikke slutte å leve fordi om han har vært syk. Fortsatt gjøre mest mulig ut av hver dag. Vi tenker veldig lite på morgendagen og fokuserer veldig mye på dagen i dag. Vi har nok å tenke på om vi ikke har måttet tenkt på økonomi nå. Og det slipper vi å gjøre nå. Barneforsikringen har jo gitt oss, eller gitt Even, mulighet til å bo hjemme sammen med oss og familien sin. Vi brukte jo mye av forsikringspengene på å bygge på huset til han Even. Da. Så han har jo fått et nytt soverom og et vaktrom tilknyttet det, som assistentene hans kan bruke. Han har eget bad og et terapirom. Vi er veldig glad for at vi valgte å ta det valget når han Even var liten og forsikre han. Det er ingen tvil om at han har og alltid har hatt et veldig fint liv. Han er veldig fornøyd med livet,